Du og jeg blir stadig fortalt at hvis ikke Norge tar opp si olje, så vil andre land gjøre det, og det med høyere utslipp. Men stemmer egentlig det? Flere studier viser at det vil ha klimaeffekt å kutte norsk olje. Ifølge SSB vil de globale CO2-utslippene falle med 1 million tonn for hver prosent vi kutter i vår oljeproduksjon. Verdens land jobber nå på spreng for å bli mindre avhengig av fossil energi. Innen 2050 skal EU halvere sin import av olje og gass. Samtidig er det stadig flere banker, fond og investorer som selger seg ut av fossil energi. De ønsker ikke lenger å investere i en næring som ikke er laget for fremtiden. En lang rekke land sier nå nei til ny olje. Det bør Norge også gjøre. Ungene som vokser opp i dag har ikke stemmerett. Det har du.